Der ser vi politihestene som de aller første i toget. Kan jo tenkes at hestene blir stresset med så masse lyd, men de vant til masse folk. Og der kong Harald ute. Freskmeldte kong Harald. Garde. Jeg blir litt rørt der faktisk. Rett fra sykehuset og opp til slottsbalkongen I lag med dronning Sonja. Så har jo kongen for tradisjon å gå til begge sider for å helse på folket også her. Ja, der ser vi han. Kronprins Håkon. Så ser vi også at det vind I Oslo I dag. Politihestene klar. De var øvde her I går, så dette de vel trygg på, skulle jeg tro. Første skole klar allerede. Forsvarets stabsmusikkorps. Og da skal vi høre fra leder. På vegne av 17. mai-komiteen I Oslo har jeg den ære å utbringe et leve til hans majestet, kong Harald og den kongelige familie. De leve! Hipp, hipp, hurra! Hipp, hipp, hurra!
jeg går som første skole ut I år. 50-årsdag kan de I likhet med kronprinsfamilien feire. Og I den forbindelse så har de fått laget en flunket ny fane. Det har blitt til I et kunstprosjekt som alle klassene på skolen har vært involvert I. Om en drøy uke så fortsetter festen, fordi da skal de feire denne 50-årsdagen med hoppeslott, kunstutstilling og en skikkelig bursdagsfest. Og så ser vi Rommen skole som ligger langlig til midt I en stor sånn frisbeegolfbane langs Tokerudalen I Stovner bydel. 550 elever fordelt på 10 trinn. Også de feirer 50-årsdag I år. Det jo jubileumsskolen som får gå først I toget. Og masse glade unger. Lutvann skole, de vant med å gå I tog fordi de går I fakkeltog hver eneste jul. Lutvann skole fra nordøst I Groruddalen. Når de har det her, så det fakkeltoget, så går de inn til Lutvann, hvor de har gløgg og pepperkake og alt som hører til. Å gå inn til Lutvann, det tar ikke så veldig lang tid, og det noe elevene gjør ofte siden skolen har en uteskolesatsning hele året. Skole en av skolene som faktisk har eget skolekorps, som vi kan se og høre. Med en lang dag på korpset som allerede har vært og spørt på Eidsvolls plass, altså utenfor Stortinget, før de kom hit nå. Lilleborg skole ligger I bydel Sagene, har ca. 350 elever, som alle har vært invitert til bakgårdsfest tidligere denne maien, for å markere skolens 125-årsjubileum. Det gikk for disco I bakhånd. Ja, det hadde jeg lenge på. Han kommer til å begynne å spille I band. Det ser jeg. Veien skole, de har med seg barn fra Ukraina. Har ikke eget korps, men kan skryte av å ligge på historisk grunn I et 184 år gammelt bygg. Skolen en av byens eldste og ble gjort om til sykehuset under krigen. Og det noe som går igjen med det, faktisk.
Hvis jeg sier Øystein Greni og Jan-Erik Vold, så fellesnevneren Bolteløkka skole, hvor vi finner Ila og Bolteløkka skolekorps. En av de største korpsene i Oslo. De har holdt det gående siden klokka 8 I dag tidlig med flaggheising. Det står altså 375 elever. Det ser tungt ut her. Noen har lært seg Jackson 5. Arrangert I korps. Ila skole. De kaller seg selv for slottet på Sandalsøen, sentralt I Oslo. Deler korps med Bolteløkka. De sier selv at utsikten fra femte etasje vest nok til å møste pusten av. Jeg vet ikke hvor masse de henger der, men... Fantastisk stemning på Slottsplassen akkurat, det må jeg si. Vålerenga skole endelig tidlig I toget. Nå skal vi litt lenger øst. De ekstra glad for å kunne gå langt fremme I toget I år, for det skulle de egentlig få lov til I 2020 I anledning 125-årsjubileet. Og så vet vi alle hvordan det året ble. Skolen har eget korps. Kan jo høre at de har øvd. En barneskole med 510 elever. Og her har vi de I fine uniformer. Skrevet ut fra sykehuset I går. Lakkegata skole. De kan imponere med såkalte egenkomponerte chants. Vi skal altså holde oss I øst og til Lakkegata skole som har botanisk hage som nærmeste nabo. De har flere mottaksklasser med elever fra Ukraina blant annet. Foran her så ser vi Lakkegata skole musikkorps, som også har med seg Lakkegatas trommegruppe. I
ledet av jazzmusiker og trommerslagen Kjell Fostvedt. Han jobber også på skolen. Sofienberg musikkorps ser vi. Begynner å fylle seg opp nå her oppe på Slottsplassen. En stund til prins Sverre Magnus russ, han får holde ut på balkongen litt til. Så skal vi til Lambertseter grunnskole, også dette en jubileumsskole, fyller 70 år I år. Ble ferie over to dager tidligere I mai. Skolen har nøyaktig 666 elever fordelt på 10 trinn. De går I lag med Lambertseter ungdomskorps og Lambertseter kor, som vi skal se etter hvert. De har noe annet spilt for 3000 nordmenn I London på 17. mai for noen år siden. Så kongefamilien, det samme skala. På marsjering har de I hvert fall gjort. Rinsdal skole. Nesten overraskende mange skoler som til å være en hovedstad I hvert fall har skogen og marka ganske nært. Elevene på Prinsdal skole de kan leke I skogen I friminuttene dersom de har lyst til det. Skolen 70 år I år og planlegger jubileumsfeiring til høsten. Ellers de veldig fornøyde med biblioteket sitt, som de kaller det magiske skolebiblioteket, som har blitt pusset opp av foreldre og foresatte. Her går de I lag med Prinsdal Toppåsen skolekorps. Litt, da.
Altså russ I korps. Det imponerende. Det her skolen som egentlig skulle bli aller skjev, men det ser nå ut som de holder seg svært godt. Toppåsen skole ved Holmlia Øst I Oslo. Relativt lite barneskole med to klasser per trinn. Her har kandidat om å bli idrettspresident Zainab Al-Samarai vært elev. Samme har journalist og komiker Tore Sagen. Det greit å ha et tau å holde I når vi vet at det mange tusen unger og en voldsom logistikk som skal til for å få det her til å gå opp. Hvis vi skal helt til Thomsenhagen skole, så tror jeg de må holde på en god stund. Skolen feirer 60 år I år. Nok I skole med jubileum altså. Ligg tett inn til skogen I bydel Bjerke og har eget skolekorps, Thomsenhagen skolekorps. Kan vi se her? Thomsenhagen skole har fire klasser på første til tredje trinn, og tre klasser på fjerde til sjuende. 537 elever. Oi. Jeg rekker ikke å legge det til på Snapchat, så ikke konen noe godt. Vollebekk skole. De vant med fint folk fordi de en ganske stor skole med kjente... Man hadde en del kjente gjester på besøk. Skolen ble etablert I 2017, og har seg jul hatt besøk av Erna Solberg, Jan Tore Sanner, Jonas Gahr Støre og Tonje Brenna. Så har de også tett opp under 800 elever, en av de største skolen I Oslo det her. Opp, ser det ut som. Sånn.
også fint med vind da, sånn at flaggene blir ekstra synlige. Smestad skole vel en skole hele kongefamilien bør kjenne igjen. Kongen, kronprinsen og Märtha Louise har gått på den her skolen som ligger en liten kilometer fra Frognerparken. De har eget korps som vi kan høre her. Smestad skolekorps. Det her korpset har vært på turer både her og der, og til og med til USA for et par år tilbake. Som norske kvinner fikk stemmerett, så ble Nordstrand skole stiftet. Da skal vi tilbake til 1913. Da skolen var ferdig, så var den regnet som den mest moderne I landet, blant annet fordi den hadde innlagt vannklosett for elevene. I tid der de fleste måtte greie seg med utedo hjemme, så fikk de altså ordentlig do på skolen. Nordstrand skole en barneskole med totalt 382 elever. Det Nordstrand skolenes musikkorps som spiller. De rekrutterer fra flere skoler I nærheten. Flagget som en gest til kongefamilien. For dette her 17. mai oppsummert egentlig. Noen spiller og noen veier med flagget, det helt godt det. Skole, de har vært på fest siden I januar I år. Ser ut som det går ganske bra. Skolen har feiret 50-årsjubileum I 2022 og har da feiret det her gjennom året. Har med seg Østensjø Janitsjar.
Haukåsen skole en spesialskole for multifunksjonshemmede elever. Hver dag reiser elever fra alle Oslo sine bydeler for å gå nettopp på Haukåsen. Då ska vi väst I Oslo till Holmen skole, bunn av Holmenkollåsen, hvor de holder til. Skolen ble åpnet I 2018, og da begynte elever på første og andre trinn. Tilsammen er det 475 elever som kan kose seg I en av Oslo-skolens største skolegårder. Som passer engasjert. Da kan vi si gratulere med dagen til Bestum skole, for de har faktisk bursdag I dag. Ble innviet på 17. mai 1921, så det skulle bli 102 år I dag. Fane tegnet av selveste Torbjørn Egner. Har med seg Bestum skole musikkorps. Haukås skole I lag med det vi etterhvert skal få se, Oslo Janitsjar og Tigerstadens drill. Ja, her ser vi det. Haukås skole ligger nordøst I Oslo ved Ellingsrudåsen, rett ved grensa til Viken fylke. Og de har helt ny skole, ble eller hadde ny åpning I august 2022 etter to år med renovering. Jeg ser her da.
nært natur på Østmarka, nordøst I Oslo, på toppen av Ellingsrud. Her går det 460 elever. Og de deler altså på Oslo og Janitsjardi lag med Bakås skole. Oslo og Janitsjardi kaller seg for Norges eldste amatørkorps. Amatør og amatør, det kan diskuteres. Ta I hand og hold I. Skjønnhøg skole ligger I bydel Alna I Groruddalen. Har ca. 280 elever fordelt på de 7 første trinnene. Så sier skolen selv at de legger vekt på høflighet, vennlighet, empati, samarbeid og inkludering. Der ser jeg I Lofotbunnen. Ja, ja, ja. Strømmer stadig på både fra Akershus festning og fra Jungstorget, hvor de da etter hvert blir flettet I hop. Altså, jeg lurer altså på hva de snakker om der oppe. Lindeberg skole, de tilbake I år. De måtte I fjor, eller korpset til Lindeberg skole, måtte melde avbud. For de var inne I en ny rekrutteringsperiode og hadde rett og slett ikke nok folk. Og så lovet de å komme tilbake sterkt neste år. Neste år det I år det. Da skal korpset også være på vei. Lindeberg skole ligger I bydel Alna, nærheten av Østmarka det også, og har 500 elever fordelt på 10 trinn. Her de på plass. Jericho skole. De har med seg Lindeberg skolenes musikkorps som går med Lindeberg skole. Tut og blæs heter det. Lindeberg tut og blæs. Godt nå. Og Jericho skole. Elever går uten korps I år. Jobber du eller elev ved Høyenhall skole, så du godt kjent med møterommene Furuholmen og Voktar.
Det är för att Magne Furuholmen och Paul Voktor från AHA har gått på Høyenhall skole. Den ligger rätt vid Manglerud T-banestation I Østensjø bydel. Det nordlendinger der også, ser jeg. Manglerud skole har over 1000 elever, faktisk. Og her snakker vi korps, og det er fordi at Østre Aker musikkorps går blandet I lag med Manglerud og Høyenhall skole sitt musikkorps. Men det en hel gjeng. Skolen fra 1. til 10. klasse og har 1003 elever, men med stadig voksende elevmasse. Østre Aker musikkorps går blandet I lag med Manglerud og Høyenhall skoles musikkorps. Det noen som på vinking. Går I lag med Sinsen Ungdomskorps. Korpset feirer 60 år I år og har 55 medlemmer. Og sterke jenter som bærer flagg. Dette korpset de spiller på landskamper og cupfinale, så de har dere kanskje sett før. Har også egen drilltropp. De har lovet en bli med medley utenfor slottet. Rett ved Sinsenkrysset og ble brukt som sykehus under 2. verdenskrig. Det flere skoler som har blitt brukt sånn. Har elever med 40 ulike morsmål. Det tror jeg dronningen har likt. Thank you.
Tioleken skole med Oslo Drill. Det gikk som de første I fjor, fordi da fylt skolen 50 år. I år går de som nummer 28 I rekka. Det fint det også. Skolen den ligger øverst I Groruddalen I utkanten av Lillemarka. Har 255 elever på 4. til 7. trinn. Vi hører spill I bakgrunnen her. Det Romsås Janitsjar. Romsås Janitsjar så kan du se dem på Operataket selveste 14. juni spiller de der Ammerud skole går med FN-flagg for mangfold skole med 570 elever De mener selv at de har Oslo skolens fineste utområde, men det det flere som har sagt. Ammerud skoles musikkorps. Ruseløkka skole jo, altså Slottsplassen jo nabolaget til denne skolen og ligger rett her borte I gata. Første til tiende trinn med ca. 550 elever. De har med seg Torshov-korpset. Mitt eget nabolag, må jeg få skryte av. Ruseløkka skole også den eneste skolen I Norge som har tilbud innen klassisk ballett til talenter fra hele landet I samarbeid med det norske opera- og ballettskole. Torshov-korpset! Thank you.
det trøkker. Lagerud skolen, steinerskole for elever med spesielle behov. Og de har pyntet seg. Det forholdsvis lite skole med 44 elever fordelt på grunnskole og videregående. Og går I lag med Torshov skolekorps. Ser vi FN-flagget. Skoles musikkorps vi ser her. Bydel Søndre Nordstrand. Også de har Østmarka rett I nærheten. Skolen ble etablert som vi så I 1986. Skolen har 370 elever fordelt på 7 trinn og deler korps med naboskolen Stensbrott. Vi har jo bedt skolen om å fremheve noe de ekstra stolt av. På Mortensrud så de stolt av et mangfold av nasjonaliteter, som de sier en berikelse for de som går der. Her har vi Stensbrotten skole. Gleder seg til å få en helt ny skole ganske snart. Vi skal til utkanten av Oslo mot Enebakk og til Klemetsrud altså. Det voldsomt en nedtelling for den skolen. Den skal ikke stå klar for I august 2026, men det de går og gleder seg til. Og har med seg Klemetsrud skolekorps. Gammel skole som drøm om en større skolegård, så da har hele landet fått med seg der. En av de eldste skolene I Oslo ble gjenåpnet I 2014 etter å ha vært stengt I 8 år. Altså over 750 elever totalt.
Refstad skole. De gleder seg til å flytte hjem, de. Bydel Bjerke I Groruddalen er dit vi skal de siste årene. Her må jeg høre litt på korpset først. Var at de siste årene har elevene blitt sendt med buss til Bredtvet, som ligger noen kilometer unna. Fra skolestart neste år så skal de flytte tilbake til eget nærområde. Rustad skole ligger I bydel Østensjø og har rundt 500 elever. Mer enn 40 ulike språk der. Skryt veldig at det Lars Monsens I gamle barneskole. Det Rustad skoles musikkorps. Skal vi lenger sør I Oslo til bydel Nordstrand og Jan skole. En barneskole med 315 glade elever. Det strømmer til opp til slottsbalkongen. Nå kongefamilien har tatt imot 39 skole så langt. Går unna her. Jan skole så vi der, og Jan skoles musikkorps som fyller 75 år I år. Det en debut I korps framfor slottet. Kongefamilien samler mens prinsesse Ingrid og Alexandra nyter de siste timene av russetida. Skole med lange tradisjoner, en av de eldste vi har I Oslo, ble åpnet I 1881. Denne skolen var tidlig ute med det vi kjenner som det moderne skolekjøkken. Og de har med seg Kampen skoles musikkorps.
glade unger og voksne og fint vær. Gamlebyen skole, naboen til de på kampen. Omtrent da I hvert fall. Har ikke eget korps, men det vi hører nå, det en trommegruppe. Gamlebyen skole har to klasserekker fra første til sjuende trinn. Så har de altså innføringsklasser for elever som helt ny I landet. Denne trommegruppa den trenes av kultur I gamle Oslo, kalt Kigo. Og så det da de eldste elevene ved skolen som øver frem til 17. mai og går fremst I toget I lag med flaggborga. Øvd på dans har de også. Og så Val skole har egen trommegruppe. Det populært det på denne skolen som ligger I hjertet av Grønland, midt på Rudolf Nilsens plass og nedfor botanisk hage for de som har vært der. Om lag 230 elever fordelt på en barneskole da. Regleverket skole, moderne fane som vi så, fremoverlent. De åpner døra mot verden og fremtiden, sier de. I år det Bøler og Ila Janitsjar som går I lag med skolen. Har altså ikke uniformen pyntet seg, det har de nå likevel. Ingenting overlatt til tilfellighetene, så når det harsle skole som vi ser her, vi skal vise frem fan sin, så den selvsagt prydet med harsle han, som skolens symbol. Det skal være fordi at de har utsikt mot østhimmel og soloppgangen. Blir knyttet I lag med halen, og som jo en morgenfugel. Harsle skolekorps. Harsle skole ligger sentrumsnært I Gryneløkka bydel ved Lille Tøyen Hageby. Grefsen skole.
jeg så på tampen av Hasle skole der, og så Grefsen skole etablert I 1905. Ligger I et sånn rolig villområde I Oslo Nord, bydel Nordre Aker. Der senker de flaggene for å helse den kongelige familien. Vi hører her, det Grefsen skolekorps. Prinsesse Astrid også på besøk. Korpset har altså rundt 80 musikanter fordelt på aspirantkorps, juniorkorps og hovedkorps. Og vi ser seg Øyvind Blunk, Alex Rosén, Åsleik Engmark og Sven Nordin og Kristin Clemet. Så det fordi at de alle har gått på Grefsen skole. For en stund siden må vi vel kanskje det. Bak Grefsen skole så kommer Grorud skoles musikkorps. Så Grefsen skole har 750 elever og 110 ansatte, så da tar det sin tid før de får passert slottet. Det stor gjeng. Grorud skole musikkorps. Tror jeg skal se Olsenmannen I kveld. Kronprinsesse Mette Marit også ser det ut som. Altså for en drøm det må være å gå her I sin fineste stas og ha øvd lenge.
Nordbakken skole, Eidein ungdomsskole I bydel Nordre Aker, så det naboer til de forrige vi så. I underkant av 400 elever fordelt på 3 trinn. Så har vi Disen skole som følger rett bak. Også de fra Nordre Aker. Disen skole de kunne fortelle oss at de har en årlig innsamlingsaksjon I samarbeid med SOS Barnebyer. I år samlet de inn penger til et barneprogram I Tanzania. Da har de skoleløp og lærer å lage ting og holde markedsdag for foreldrene. En haug med nye musikanter, sitt eget skolekorps, Linnerud Kadetten. Der skal medlemtallet ha vært sterkt nedgående siden noen år, men nå det det motsatte. Nå det sterk vekst. Og det fordi de har et prosjekt som heter Prosjekt Klassekorps, som går ut på at skolen I samarbeid med kulturskolen setter inn ekstra ressurser I musikkundervisningen på tredje trinnet. Det mange som har ville fortsette I korps etter det. Skal du på quiz I kveld og spørsmålet hvor gikk Øystein Pølsa Pettersen på barneskole, så svaret Linnerud. Han gikk der I 10 år fra første til ut ungdomsskolen. Skole, prinsesse Ingrid Alexandra sin gamle skole, ligger rett bak slottet her. Har med seg Uranienborg skoles musikkorps. I slottsplassen. Uranienborg skole en stor skole, har ca. 800 elever fordelt på 10 trinn. Og så har de 2 mottaksklasser I tillegg for de som nye I landet.
det meste så har det vært opp mot 2000 elever ved skolen. Skal vi tilbake til 1907 da. Her kommer naboene til oss her I NRK. Marilu skole nærmeste nabo. Har et stort og stolt korps som vi så vidt hører I bakgrunnen her nu. De kommer nok sterkere tilbake fordi at de har med seg I år igjen Brooklyn United. Brooklyn United de består av drøyt 20 dansere og trommeslagere, så her tror jeg det kan bli stemning. Helsesista på plass. United. Skole, så fra en av de største skolene, altså Marienlyst, så skal vi til Maridalen. 7 trinn med totalt 75 elever. En av Oslos minste. Maridalen skole ligger idyllisk til nordvest for Maridalsvannet med en, I hvert fall det de sier selv da, en fantastisk skolegård. Her må faktisk restet klepp på fotballbanen, for det blir ikke slitt ned på grunn av spill. De tross alt bare 75 elever. Kjelsås skole ser vi her. Fra Nordre Aker. Har med seg, går I lag med Kjelsås skoles musikkorps. Cirka 100 medlemmer fordelt på 3 korps her, altså. Hovedkorps, juniorkorps og aspirant.
I tillegg til Wenche Myhre så har blant annet Jakob Oftebro, Johan Golden, Kristian Kjelling, Pål Anders Ullevålsæter og Eirik Brandstål vært elever ved Kjelsås skole. Skal vi til den hele ønske velkommen til den franske skolen I Oslo. Er de mest internasjonale skolen som tilbyr undervisning til elever fra førskolealder til videregående. Du hører I bakgrunnen der, det 21 kanoner fra Akershus festning. Kjenner dirra godt I bua faktisk. Helt opp hit. Den franske skolen har med seg Oppsal Janitsjar, som jobber 9-to-5 og mer til. Vetlandskole på Oppsal. Så vet du Norges første skole for tegnspråklige elever. Det som var nytt for meg var at helt frem til 70-tallet så var det forbudt å bruke norsk tegnspråk I opplæringen. Men nå skriver vi 2023 og da det andre boller. Vetland skole de har nærmere 100 elever fordelt på barne- og ungdomsskole. Denne svarer Magnus Hørtsjøl før. Bøler skole. Barne- og ungdomsskole I bydel Østensjø. Har 800 elever fra 1. Til 10. Klasse og med seg bøler og nøklevann musikkorps. Bøler skolebord, de har pyntet seg, ser vi her.
det var fint. Bjørndal skole ser vi her. Og Bjørndalsskolenes musikkorps etter hvert. Bjørndalsskolen ligger I bydel Søndre Nordstrand med naturskjønne omgivelser ut mot Østmarka, som så mange andre skoler som her I dag. Det altså 450 elever på skolen, fordelt på 7 trinn, altså I den barneskole. Montessori-skolen Lyse. Fun fact her, skolen lokalisert på en høyde på Høvre Ulle. Huset heter opprinnelig Villa Lyse. Og hvem var det som møttes der for første gang? Jo, det var Kong Harald og dronning Sonja. Da Sonja Haraldsen. Montessori-skolen har satset stort på skolehage, og I prosessen så har de fått delt fra botanikeren på Kongsgården på Bygdøy. Kanskje en sånn liten gest fra kongeparret, ikke vet jeg. Denne villaen huser nå 160 elever fordelt på barne- og ungdomsskole, så forholdsvis lite av skole. I hvert fall opp mot mange av de andre som her. Sagen av janitorkorps ser vi her. De har jeg hørt I gatene I det siste. Her Sagen skole som har totalt 550 elever fordelt på første til tiende trinn. Så har de også etablert Sagen kulturarena hvor man kan få sminkekurs og låtskrivingskurs på ettermiddagen.
Her det et nabolag som har tatt følge tydeligvis for Nordpolen skole. De holder også til I bydel Sagene. Forholdsvis en ny skole, drøyt 10 år gammel, med 680 elever. Og et skolekorps som ble stiftet samtidig som skolen startet. Nordpol skole de har vært I lag helt siden tidlig I morges, tatt frokost og flaggheising klokka 8, og så det tilbake til skolen når de ferdige her på Slottsplassen og går I mål på, eller mål og mål, kommer frem til Akershus fest, nei, Rådhusplassen, unnskyld. Gjertsen og Anne-Katt Herland startet opp I 1978. Da var de 4 elever og 3 lærere. Nå det 7 klassetrinn med 530 elever etter siste opptelling nå I mai. Lysejordet skolekorps med elever fra Lysejordet og Bjørnsletta skole. Skryter av at de har spilt under OL på Lillehammer, men det vel neppe de her musikantene som med på det, tror jeg. Rett ved T-banen og Majorstukrysset I bydel Frogner. Kort ved til Frognerparken. De har med seg musikkorpset Peik, som korpset til både Majorstua og Skøyen skole. Så her går korpset mellom de to skolene, eller skal I hvert fall det, I sine røde uniformer. For folk I alle aldre å gå forbi kongefamilien.
skole, en skole med rundt 700 elever, og så de holder til ikke så veldig langt fra Frognerparken. Svenstuen skole, intet mindre enn Norges lengste skole. Gratulerer med dagen! Hvis du som ser på nå opptatt av rekorder, så følg med nå. 210 meter lang Svenstuen skole. Ligger på Slemdal I Oslo og har 400 elever fordelt på 7 trinn. Her har komiker Christian Mikkelsen og skiskytter Fanny Horn Birkeland gått. Grindbakken skole, hvis elevene fra Svenstuen kommer seg forbi kamera. Ja, her har vi Grindbakken skole. Ligger litt lenger opp I bakken for naboen på Svenstuen som gikk framfor. Ligger mot Holmenkollen. Der har de utsikt over Oslofjorden, Bærumsmarka og Bogstadvannet. Bjølsen skole, bydel Sagen her. Nærmeste nabo Bjølsenparken. Cirka 5 minutters gang fra skolen så finner man Akerselva. Skolen I barne- og ungdomsskole og har cirka 630 elever. 250 av de går I toget. Og her ser vi Jørgen Foss, kjent skikkelse I bydel Sagen. Bjølsen skolekorps. Thank you.
Trossop skole, de 65 år. I år har 25 klasser fordelt på, eller 630 elever som går der. Har hatt besøk av selveste ordføreren I løpet av det siste semestret. Da var Marianne Borgen der for å åpne en yrkesdag for elever. Så spørs det om det blir håndballtrenere, eller basketballtrenere, eller politi, eller brandmann, eller blomsterdekoratør av de her elevene. Mange som glad for at Kong Harald friskmeldt. Rosenholm skole fra Holmlia. 280 elever. Så har de også to spesialgrupper for multifunksjonshemmede elever og for folk med lettere psykisk utviklingshemming. Og 70% av de som går her har to språklig bakgrunn. Og så ser vi Trosterud skole. Ligger på Høgerud I bydel Alna. Bruker marka året rundt, sier de, og så markerer de Pride sånn virkelig på ordentlig hver juni. Fordi at skolens første rektor var Wenche Lofsov, som vi kjenner som kona til Kim Friele. Så da feires det. Og det gjør det her også. Her har vi en fransk skole I Oslo. Vi har også en norsk-tysk skole. Eller skole, det går helt fra barnehage til videregående. I dag har de 336 elever og 98 barnehagebarn. Ligger på Sagene sentralt I Oslo. Engebråten skole en ren ungdomsskole med å legge veldig vekt på sang og dans. Og har med seg Nordre Aker Janitsjar. Ja, Nordre Aker Janitsjar her. Drill I bunad.
Haugenstue og skole, de ekstra stolte I dag, for de har helt flunka ny fane. Den designet av en av lærerne på skolen. Haugesnua skole ligger I Stovner bydel med kort vei til Lillomarka. Så ser man papirflyene på fanen. Det skal symbolisere elevene som flyr ut I verden. Tveita skole ligger vel I nabolaget. Idyllisk til vel ved Tveten gård I bydel Alna. Her liksom hele byen samlet for I år. Skolen så heldig å ha med seg Vålerenga Janitsjar, og så har de drillprike fra Nordstrand. Nordstrand drill. Da har vi en skikkelig usving til Fernanda Nissen skole til Nydalen I Oslo og 500 elever som går her. Skolen oppkalt etter Fernanda Nissen som var en norsk kvinnesakspioner og politiker. Og de har øvd på benking, ser vi. Kongen vinket tilbake. Lusekjern skole, 50 nasjoner representert på den skolen der. Det en barneskole med 250 elever. Disse dager så rehabiliterer de et bygg til en ny spesialavdeling for elever på autismespektret. Holmlia skolenes musikkorps her.
Tommel opp for 17. mai. Helt enig. Tommel tilbake. Det går sin gang, bokstavlig talt. Her vi kommet til Oppsal skole. Det ligger øverst på Oppsal I bydel Østensjø med kort avstand til Østmarka. Skolekorps her. Trondheim og følger godt med på de forskjellige skolene som kommer. Holia skole. De kommer rett fra felles frokost I Auland, som de foresatte på 4. trinn arrangerer hvert år. De har altså allerede rukket flaggheising, sang og taler før de her nå, og klokka så vidt halv ett. Golia og Trasopp musikkorps går sammen med de. Abelsø skole ligger ved Østensjø vannet, har det som nærmeste nabo. En barne- og ungdomsskole med 554 elever. Abelsø skolekorps spiller I lag med skolen sin. Skolekorps der. Tenker at det et hjerte som banket ekstra varmt I London. Fordi det her Gry Blekastad Almås, altså kollega, sin gamle barneskole. Og Hanne Krohn og Kristoffer Skøy. Og Henge Skøy.
Lemdal skole venter vi på. Der de. Altså dronning Sonja sin gamle barneskole, og det de stolte av på Lemdal. Skjønner jeg godt. Skolen har ikke eget korps, men de leier inn Kristiania Blåse-ensemble. Vi får se her etter hvert. Jeg har sett før, vet du. Klokkespill får jeg beskjed om. Der har du jobb. Gå, marsjer. Og spille klokkespill samtidig. Lagerbakken skole, de opptatt av fotball og kor, sier de. Og så de opptatt av at Kjetil André Aamodt og Steinar Sagen har gått der. Dette en barneskole med 308 elever på 1. til 7. trinn. De har eget skolekor som har mange deltakere, og så har de et sterkt fotballmiljø, sier de. Kanskje fremtidens fotballspiller her. Får du egen kokk? Det har de for å sørge for at elevene får to varme måltid I uka. Hva legger til matpakke da? Spesielt stort av musikktilbudet, det skjønner jeg godt, for de har lært seg å spille tromme I hvert fall. Ullevål skole, de teller ned til 100-årsjubileet I 2026, for da får de gå som først I toget. Det gleder de seg veldig til. De har også nesten 400 elever fra 1. til 7. trinn, og så har de også velkomstklasse for nyankomne unger til Norge. Skolekorpset, det populært. Det veldig mange elever som med der. Ja, der ser jeg en kompis.
kompis Hans Olav Brenner. Hej hej. Där är det framme någon, ja. Väldigt bra. Ha en bra dag, du og. Vi holder oss I nærområdet til Ullevål og får her Berg skole. Tidligere en videregående skole, men for straks 10 år siden ble de gjort om til en barneskole. Nesten 450 elever ligger nært både skog og mark. Og så samarbeider de også med et barnehjem I Nepal. Da har de skoleløp og arrangerer salgsutstillinger for å bidra til at elevene får et bedre sted å bo, og at de sikre skolegang. Utveksler brev og tegninger gjør de vist også. I nabolaget. Ja, det du riktig hvis du gjetter at Tåsenplogen han fra Hodet I Klemme har gått her. De har altså både skolekorps og skolekor og driver med drilling også. Ikke bare det, de arrangerer også et lokalt Olabil-løp, kalt Norberg Grand Prix. Eller nå har de byttet navn til Tåsen Grand Prix da. Da lager de biler og arrangerer løp. Skuespiller Maria Bok har fått på seg samekofta si I dag. De har lært seg Miley Cyrus med Flowers. Det synes jeg imponerende. Skole har også en vennskapsskole I Ukraina, samlet inn penger der. Skole med fancy fane fra Paris. Laget av kunstner Guy Krog en gang I tida. Det altså fransk silke og brodergarn kjøpt I Paris. Ser ut som det holdt seg ganske godt.
eget musikkorps. Ternekast 10 fanebæring. Ser vi her ligger idyllisk til med Oslo Golfklubb som nærmeste nabo. Og går I lag med voksen skoles musikkorps. Det Shakira vi hører. Jeg jammer ikke helt sikker. Kan høre sånn ut. Veitvet skole ser vi her. Forlater vi vestkanten og drar til østkanten. De har med seg Groruddalen ungdomskorps. Ung og ung, det... Tror jeg kronprinsesse Mette Marit må finne fram med lommetørkle, fordi vi husker hva som skjedde I går, nei, I fjor, mener jeg, da Korps United spiller, og her de I lag med språksenteret I Oslo. Korps United består jo av 10 modige minoritetskvinner som til sammen utgjør et aspirantkorps. Altså, hvor god de har blitt.
Østensjø skole med et av byens aller største korps. Østensjø skole ligger øst I Oslo I nordenden av Østensjøvannet. 524 elever fordelt på 7 trinn. Så de veldig stolt over flaggborgen sin, det skjønner jeg godt. Det årets søteste aspiranter vi ser. Frydenberg skole har 42 ulike språk representert. Ganske ny skole som ligger I bydel Grünerløkka I Oslo. Kringsjå skole sto ferdig I 1995 og har totalt 420 elever. Og I år så heldig å få låne Korsvoll skolekorps I lag med seg I toget. Prinsesse Astrid koser seg, ser vi. Korsvoll skolekorps skal egentlig gå med Korsvoll skole og ikke Kringsjå, men I år skal Korsvoll gå lokaltog og kommer ikke ned til sentrum, så da får de sjansen her I stedet for. Det fint. Nå skal vi til bydel Ullern I Oslo til Bjørnsletta skole. De har med seg et ganske ferskt korps, eller en mix av gammel og ny korpstradisjon. De har med seg Torshov Janitsjar-orkester
og 17. mai-prosjektet som de har I lag med Hygge Korpsensemble, som ble stiftet så sent som for 2 år siden. Det en god mix av gammelt og nytt. Jeg var også på sånn royal venking, ser du sånn. Ligger nederst I Groruddalen, litt nord for Sinsenkrysset for de som kjent der. Heller ikke så langt til Bjerke Travbane. 710 elever fordelt på 10 trinn. Og har som helst Årvoll skoles musikkorps. Det var glade unger. Skimter vi fanen til nyskolen I Oslo. Eneste skole av sitt slag I Norge, for det I privat barne- og ungdomsskole. Etablert for 10 år siden snart. Det vinnerskole med vinnerskole musikkorps. Og en fane de har tatt godt vare på, for den gammel. Laget I 1969. Vinnerskole musikkorps her. De har pyntet seg. Men altså på fanen så står det altså det oppslått bok med 17. mai 1814 på den ene siden og 7. juni 1905 på den andre.
trykk her. Det akkurat der vi skal være. Brunnsengskole har ikke eget skolekorps, men det virker ikke som det står på samlingen av den grunn. Tilsammen 350 elever. Og etter de ferdige her, så skal de opp på skolen og ha leker og is og pølse og brus og alt som hører med på 17. mai. Brunnsengskole I gamle Oslo, ganske nært sentrum og Østensjøvannet. Nedre Bøkkelag skole, de bør vel få fana si opp ganske snart, for da skal de forbi hele kongefamilien. Går I lag med Nedre Bøkkelag skolekorps. Det Vegard Ulvesåker vi ser? Ja, det det. Stovner skole går med norske gardeveteraner. Ligger altså øverst I Groruddalen og har 560 elever per I dag. Har du med seg tidligere gardemusikere I norske gardeveteraners drillkontingent. Her ser vi de. Steinerskolen I Oslo ligger på Hovseter, som nærmest nabo til Hovseter skole. Ikke så langt fra T-banen heller, og kort vei til marka, så her føler jeg det vinn-vinn altså. Her ser vi Jallarhorn, som skolens eget korps, som øver I skolens lokaler hver uke.
International School. Statlig finansiert privatskole I Oslo. Har altså elever fra 45 forskjellige land og mange flere kulturer. Så det bare å sette seg på Holmenkollbanen hvis man vil besøke de, for de ligger I Skådalen I bydre Veste Aker. Og det her altså akademiet Realfagsskole, det kan man nesten se ut fra fanen, altså sånn, den passer til at det akademiet. En 6 år gammel skole som ligger på Torshov I Oslo. 150 elever går på den. Lille Aker skole. Musikkorps. Når vi spør deg hva de stort over, går I lag med Lille Aker Janitsjar. Skolen fyller 50 år til neste år, og det betyr at de får start helt fremst I toget. Østensjø Janitsjar. Skole her. Her Espen Bredesen og Erlend Mørk, altså han komikeren og programlederen godt. Bjølsen ungdomskorps. Bjølsen ungdomskorps går I lag med Sankt Sunniva skole, som en katolsk privatskole som ligger sentralt I Oslo. Rett nord for gamle Deikmann og dermed også regjeringskvartalet. Cirka 500 elever som går her. Skolen ble stiftet av fire franske Sankt Josefs søstre I 1865, så de holdt på en god stund. Elevene var I starten unge av katolske innvandrere. Og så videre til Møllegata skole. Her går det unna plutselig etter litt mer strekk. Møtt I sentrum like ved Jungstorget I Sankthanshaugen bydel. Har med seg 20 musikanter I skolekorpset sitt, som også Norges eldste. Og her har også Norges statsminister Einar Gerhardsen en gang I tida gått. Tidligere statsminister.
de har gått langt I dag, fordi de startet hjemmefra på Birkelunden, tok følge ned til sentrum. Og så vet vi at ruta her 3 kilometer, så... I korpset sett, Grynløkka skoles musikkorps. Debutant I toget I år har maset seg frem til det. Sterk pågang fra elevene gjorde at de meldte seg på. Det altså en skole med 1250 elever og 220 ansatte. Legg vekt på musikk, dans, kultur og design, trearbeid. Man kan bli gullsmed hvis man går her, for eksempel. Så har de også en avdeling for tilrettelagt undervisning. Og en kul fane! Med blomster og det hele. Kampen Janisjar, hører jeg. For de ser det så vidt nede I bakken her. Oslo Katedralskole, eller Katta, som det jo kalles. Antas at skolen ble opprettet rundt år 1152 I sammenheng med at Norge ble eget erkebispedømme. Så det her vintage, ikke vintage folk. Har med seg kampen Janisjar.
gikk for tidligere jenter. Det respekt. Papir og stem, så Foss siste skole ut I årets tog. Foss videregående skole med egen musikklinje. Så hans majestet Garten straks på plass. Hans majestet Kongens Garde har lært at det heter.
her avslutningen på barnetoget I Oslo 2023. Då ska kongefamiljen tackas av. Tamburmajor Signe Kruse Jensen I flott. Rett fra sykemelding og rett I arbeid. Ingen hvilken som helst arbeidsdag heller. Helse også de som står på andre siden av balkongen. Det aller fineste de har, sjakett. Kronprinsesse Mette Marit, kronprins Håkon, dronning Sonja og kong Harald. Da var det takk for barnetoget for I år, og med det så ønsker vi og vi, det meg, Kirsti Falk Nilsen, og to voksne som også har vært på jobb, Kasper Merli og Celine Negård, som har sørget for at rekkefølgen har nådd den lille pølseboden som tett inn. Takk for følge og nyt dagen!